EES står for Europeisk økonomisk samarbeidsområde og er avtalen mellom EUs 28 medlemsland og Norge, Island og Liechtenstein. Siden avtalen trådde i kraft i 1994 har den sikret at disse tre landene får tilgang til EUs indre marked, som gjelder fri bevegelse av varer, tjenester, arbeidskraft og kapital. Det betyr at norske arbeidere fritt kan arbeide hvor de vil i Europa, samtidig kan arbeidere fra for eksempel Polen og Tyskland jobbe her. På samme måte kan norskproduserte varer selges i alle 31 EØS-landene under samme vilkår som varer som kommer fra de landene. Kort fortalt kan man si at konkurransevilkårene skal være like, og at det ikke er lov til å forskjellsbehandle på grunnlag av nasjonalitet. For at dette skal fungere, må Island, Norge og Liechtenstein innføre alle EU-lover som gjelder det indre markedet. I tillegg til dette gir EØS-avtalen Norge mulighet til å delta av mange av EUs programmer. Dette gjelder for eksempel utdanningsprogrammet Erasmus+, kulturprogrammet Kreativt Europa og forskning- og innovasjonsprogrammet Horisont 2020. For å være med på alt dette må Norge, Island og Liechtenstein betale en årlig sum til EU, kjent som EØS-midlene. Pengene blir brukt til å gjøre økonomiske og sosiale forskjeller i EØS-området mindre. Til gjengjeld får norske bedrifter mulighet til å være samarbeidspartner i prosjekter i land som mottar pengestøtte. Det EØS-avtalen ikke gir Norge er mulighet til å være med og vedta lovene som vi må innføre. I løpet av de drøyt 20 årene med EØS-avtalen har EUs medlemsland blitt enige med over 10 000 lover som Norge har innført, uten at vi har hatt særlig mulighet til å delta i prosessen. Dette er fordi vi ikke er medlem av EU. Ønsker du å lære mer om EU og Norge, gå inn på ieuropa.no.